Dette historien om en gård, som kanskje ikke burde være der. Små forhold, med en familie på fem, som hadde bodd et helt annet sted. Om dyr som ikke hadde vært der, beiter, veier, og kanskje hele bygder som ikke hadde vært der. Og om mat som ikke ville kommet herfra. Heldigvis kan man velge. Gilde er eid av 16.300 norske bønder. Og fordi vi delte inntektene mellom oss, bidrar du til å beholde gårdene, dyra, maten og menneskene akkurat her. Velg Gilde fra Kleppa, Mjølhus, Mæland og 16.300 andre norske bønder.